Jeg vil her snakke meg litt gjennom grunnleggende deler av boka Digitale medier og materialitet. Det er veldig mye her jeg ikke kommer til å dekke, men jeg vil spesielt da diskutere det materialitetsbegrepet. Innholdsfortegnelsen til boka sånn finner dere, og kan i og for seg også bestilles på materialitet.infodesign.no. Det jeg vil se på her er egentlig faktisk spesielt kapittel 7 og 8, samt noe av introduksjonen, altså det som vedrører materialitetsbegrepet. Men som dere ser her, hoveddelen av boka er egentlig strukturert rundt kapittel 6, en ganske omfattende diskusjon og eksemplifisering av ulike representasjonsformer, altså hvordan det digitale møter det fysisk materielle. Og det er det her møtet mellom fysisk materiell form og digital materialitet som jeg søker å utforske. Og bare for å klargjøre noen av de her begrepene som vi da kommer til å møte, altså slik jeg forstår det da. Materie diskuterer ikke så mye, men altså det er jo på et grunnleggende nivå det med materialer består av. Og vi kan jo si at materie er et digitalt medium, da er vi nede på bits-nivå. Altså Claude Shannons nullere og enere. Over det nivået da, så har vi materialer, altså det er råstoff som kan bearbeides til ulike ting. Og der kan vi jo til dels i en digital setting da, plassere filformater og ikke minst programvare og i og for seg og på et vis også da hardware. Så det blir jo et veldig komplekst samspill det her. Og så er vi på, kan nok de fleste enes om det at noe er materielt når det er laget av materialer. Kan selvfølgelig da spørre seg og diskutere hva er et digitalt materiale. Det er ikke direkte lett å besvare. Boka forsøker da å gi veldig mange eksempler som på en måte kan utdype den diskusjonen. Men så kommer det som kanskje har vært mitt problem og utgangspunkt. Det at materialitet ofte brukes som noe som er satt sammen, laget av materialer. Altså, det materialitet er på en måte det å være materiell. Og det er heller ikke for min del. Jeg klarer ikke å få det til å stemme i en digital setting. Og jo mer jeg tenker på det, så får jeg heller ikke det til å rime godt med bruken av materialitetsbegrepet generelt. Så jeg forsøker å bevege meg rundt en definisjon og utdype en definisjon som ser på materialitet som et samspill av betingelser, som altså de egenskapene og forholdene som på en måte påvirker hvordan et konkret uttrykk kan representeres og bli representert via digital teknologi. Og så er det ikke sikkert at denne analoge analogien, så å si da, fungerer fullt ut, men det her verket til Laszlo Moholy-Nagy gir en sånn en inngangsport, synes jeg, til å begynne å snakke om det forholdet mellom hva som er et verk og hva som er det fysisk materielle uttrykket. Selv om det her analoge eksempelet ikke tar det oss helt til bunns i det, så er på en måte det spennende her da, at Moholy-Nagy lagde en maskin i nært samarbeid med ingeniører ved Brown under Bauhaus-perioden på 1920-30-tallet.
Og det som er spennende her, synes jeg, det at det ikke skulpturen i seg selv, altså den apparaturen som man har laget, som er selve verket, men det skyggespillet som skapes i det øyeblikket materialene settes i spill, og ikke sant, maskinen begynner å interagere med lysstråler, og da lager det som er selve verket, skyggespillet. Så innledningsvis så diskuterer jeg en del sånn forhold knyttet til materialitet, og som et bakteppe da, for den mye mer konkrete kan si, presentasjonen av ulike typer verk. Men der er i hvert fall en forståelse av materialitet som vi møter da, er det vi kan kalle distribuert materialitet. Og det er noe, i hvert fall et interessant begrep i forhold til digitale medier, som jo i svært stor grad er distribuerte da, via nett, og hvor uttrykk da blir en sammenstilling av aktiviteter. Jeg kan prøve meg på et lite eksempel her, som i seg selv synes er såpass fascinerende at det er verdt å nevne når man begynner å tenke over det. Opp gjennom året så har jeg tatt titusenvis av fotografier. En god del av de er analoge, de aller fleste etter hvert digitale. De ligger lagret på nettverksdisker rundt omkring, altså på datamaskiner i nettskyen. Jeg aner ikke hvor de befinner seg, og de fleste av de fotografiene har jeg aldri skrevet ut. De eksisterer bare på skjerm i det øyeblikket henter opp eller referansen til bildet. Og de kan også manipuleres i hvert fall i det tilfellet her da, hvor bildet ligger i Google Photos, så kan bildet manipuleres og få et annet uttrykk i sanntid, uten at det egentlig forandrer på de originale grunnlagsdataene. Så vi begynner å nærme oss det her veldig komplekse forholdet da, mellom uttrykkssida og hvordan den blir til og transformeres digitalt. Og det bringer oss, tenker jeg, videre til et annet relevant forståelse av materialitet, altså materialitet som noe performativt, altså noe som skjer i det øyeblikket det et uttrykk blir til. Og i digitale medier så vil det være veldig, veldig nærliggende å knytte det her til brukerinteraksjon, altså hvordan en konkret bruker i en konkret situasjon på et konkret sted får et bestemt uttrykk presentert for seg som et resultat av interaksjonen med systemet. Et ganske ferskt eksempel da, på det her, på hvordan datamaskiner og dataspill da, generelt også kan si er ytterst performative. Altså i forbindelse med at Matrix 4, altså den fjerde filmen i Matrix-serien, ble lansert i 2021, så lanserte også Unreal en spillpakke, hvor de brukte da sin spillmotor Unreal Engine til å lage egentlig en hel by som du kan bevege deg rundt i som i et dataspill. Og det som er spennende her, og der hvor det performative ligger, det er at denne byen er ikke designet i detalj. Det er ikke nok her som vi ser eksempler på bygninger som er inspirert av eksisterende bygninger. Men veldig mye av det som finnes i byen, og ikke minst det som foregår, altså hvordan representasjoner av mennesker, kjøretøyer, dyr og alt mulig, hvordan det oppfører seg, det er ikke bestemt på forhånd. Så for å
de som på en måte lagde denne simulatoren, da, de brukte faktisk mye tid på rett og slett bare å bevege seg rundt i denne simulerte verdenen for å finne steder og situasjoner som var interessante. Og som oppstår der og da, ikke sant, som en følge av en veldig kompleks simulering. Her gjør jeg et realt hopp i boka, da, for det, mellom her så ligger det noen hundre sider med ulike eksempler på forskjellige representasjonsformer, og som kanskje er den biten av boka som de fleste får størst utbytte av, for det, her dukker jeg ned i det helt konkrete. Men så kommer jeg da til kapittel 7, som har titelen «Materialenes teknologi», og hvor jeg på en måte prøver å se en sammenheng mellom hvordan vi ser på teknologi, altså som en kombinasjon av tekniske innretninger og måten de brukes på, og se på materialitet på en lignende måte, altså hvordan materialer settes i spill, og den rammen som det forstås innenfor. Og det her bryter ned da i videre i hvordan materialiteten kan forstås ut fra verket, distribusjon, fremføring, grensesnitt og diskurser. Kan kort si noe om det her også, hvor jeg da knytter spesielt verkets materialitet til ikke sånn sett hvordan lagringsteknologier som sådan, men verkets digitale materialitet angår hvordan det som ligger til grunn for de potensielle uttrykkene lagres. Og det handler da om, ikke sant, hvordan datakilder settes sammen og transformeres til en helhet som uttrykkes og da også forstås, eller kan forstås som et noenlunde enhetlig verk. Det her henger veldig nært sammen med de sidene av digital materialitet som angår distribusjonen, altså hvordan vi i prinsippet på nett kan hente bits fra alle mulige kilder som kan adresseres ved hjelp av en URI, altså en nettadresse til et objekt på internett. Eller i en hvilken som helst sammenheng hvor det kan aksesseres digitalt, og så kan settes sammen og transformeres potensielt på uendelig mange måter. Og igjen, bare prøve å gi nesten litt sånn enkle, banale eksempler. I det tilfellet her, hvordan forsiden på YouTube møter meg i dag når jeg er pålogget. Det her er en side, en sammenstilling av videoer som sannsynligvis ingen andre mennesker i verden får se annet enn nå da via det skjermdumpet som jeg tok. Rett og slett fordi at det finnes millioner og milliarder av videoer på YouTube, og sammenholdt med min interesseprofil og ting som jeg har sett på tidligere, så ligger algoritmene i bånd da, og kan presentere meg det her tilbudet, så å si et kuratert innhold. Og det er klart, når jeg ser på det her, så ser jeg i og for seg ting som overrasker meg litt, igjen, altså som ligger litt kanskje i ytterkanten av ting som er sånn umiddelbart interessert i. Men så ser jeg også, og ikke minst da, for at jeg her har valgt kategorien kunsthåndverk, så finner jeg veldig mye ting som med høy sannsynlighet ville hatt glede av å se på. Men poenget her er altså en kuratering som er unik kun for meg, og den henger sammen med hvordan de materielle betingelsene knyttet til distribusjonen. Så beveger vi oss videre da, til den konkrete fremføringen, altså når alle de her distribuerte bitsene blir satt sammen til et konkret uttrykk. Og poenget her er at en hver fremvisning, digital
sammenstilling av bits og styring av i og for seg fysisk apparatur, har noe potensielt performativt over seg. Det er noe som skjer i en konkret sammenheng utifra noen betingelser, men i en form for interaksjon med en bruker. Og i den sammenhengen så blir det også viktig å snakke om betingelsene som ligger i grensesnittet. Og igjen bare for å understreke det, når jeg da snakker om materialitet her, så er det ikke det konkrete grensesnittet, hvordan for eksempel pekeskjermen på mobiltelefonen din eller knappene på tastaturet fungerer. Materialiteten handler om de underliggende betingelsene for hvordan grensesnittet fungerer, og hvordan det da i en digital verden kan tilpasses den enkelte bruker. Ja, det eksempelet her er veldig sammensatt, men det er såpass fascinerende, og jeg kjenner jeg har faktisk ganske mye glede av å se på det her og komme tilbake til den her nettsida This Person Does Not Exist, som er en algoritme, maskinlæringsalgoritme, som er trent da ved å se på noen 10.000 av ansikter, og så begynner den å lage ansikter som ikke finnes. Den personen her, en mann på min alder, ikke sånn fullstendig ulik meg selv faktisk, selv om det er helt åpenbart ikke meg. Det fascinerende med det bildet her, at når jeg går inn på denne nettsida, så møter jeg et ansikt med, det finnes ikke, er det eneste menneske i verden som noensinne kommer til å se det, med mindre jeg da som her lager en kopi. Og klart, denne her kopierbarheten og transformerbarheten og det spillet mellom de egenskapene er jo da en fundamental del av de her betingelsene, altså den digitale materialiteten. Det her henger nå videre. Vi nå snakket jo litt om kunstig intelligens og sånn, og maskinlæring i forhold til det forrige eksempelet. Men jeg finner det også relevant da, og så begynner vi å snakke om at vi kan betegne noe som diskursens digitale materialitet. Altså hvordan de her styringssystemene henger sammen og griper inn i hverandre. Og også ofte resulterer i, altså når vi beveger oss inn i maskinlæring, så resulterer det her i ting som rett og slett bare ikke er observerbare for mennesker, og sånn sett undrar seg også vår kontroll, og i det her så ligger det jo også noe potensielt svært, ja, potensielt urovekkende i hvert fall, i forhold til det at maskiner begynner å leve sitt eget litt sånn, ja, en kan jo diskutere om man skal kalle det intelligent liv eller pseudo-intelligent liv, men i hvert fall ting som kommer nær på å replikere det vi forstår som intelligens. Og mange vil jo, eller i hvert fall noen, vil argumentere for at vi faktisk må begynne å utvikle gode grensesnitt. Jeg kommer inn på eksempler som Neuralink og sånn i boka. Altså det at vi må utvikle gode grensesnitt mot datamaskiner, slik at vi som mye mer integrert med hvordan vår hjerne fungerer enn de grensesnittene vi har i dag, da. Som gjør at vi kan kommunisere med og forstå maskiner i større grad når de blir mer komplekse og mer intelligente. Og bare for å anskueliggjøre det, altså det her er jo på rasende vei inn i hverdagen vår. Altså, her er eksemplifisert med Teslas algoritmer for optisk gjenkjenning av hva som foregår i et trafikkbilde, som da er knyttet til en svær maskinlæringsmodell og nevrale nettverk, som gjør at bilen tar beslutninger på egen hånd.
Og det klart, i forhold til en bil, så kan vi på en måte, vi kan i hvert fall observere hva bilen gjør, og den bremser og gasser og styrer og sånn. Men bilen gjør beslutninger da, 10.000-vis av ganger, kanskje i sekundene. Altså med en enorm hastighet, og vil på et ikke alt for fjern fremtid, rett og slett på grunn av at teknologien blir billigere og raskere med svært høy hastighet, så vil vi på et tidspunkt ha maskinkjørende biler da, som kjører bedre, raskere, tryggere enn et hvilken som helst menneske. Ja, og det litt sånn skremmende på en måte er jo at det her vil komme igjen på veldig mange områder i samfunnet. Nå har jeg vel begynt å bevege meg inn i bokas sluttkapittel, som tar for seg litt det her som jeg også diskuterer med konkrete eksempler, da. Hvordan kommunikasjon tilpasses på et svært komplekst vis på individnivå. Og noe av det spennende, men som også er vanskelig for menneskehjernen å forholde seg til, det er jo at det spiller ikke noen rolle for datamaskiner hvilken type innholdsdata eller parametre som den styrer etter. Det her kan vi bruke til å på en måte transformere ting på tvers av medietyper og domener. Jeg tok igjen frem noen analoge eksempler, da, bare for å, som i denne sammenhengen her blir nesten litt banale. Men Bård Breviks gigantiske stålskulptur, en av de kammertone A, altså som rett og slett er en representasjon av lydbølgen av 409 hertz, eller vel noe sånt, som da får en er det rundt 40 centimeter lang bølgelengde, som også er illustrert i Nigel Stanfords artig video, det der hvor han fysisk representerer lyd. Og i tilfellet her også tonen A, frekvensen 400 eller 409 hertz, eller hva det er, som da vi ser helt fysisk uttrykt der i det her flammeorgelet. Og poenget her er noe at alt det her er i og for seg analogt, men en hvilken som helst svingning i, og da er vi nå langt inn i matematikken og fysikken, kan jo omsettes til funksjoner via Fourier-transformasjon. Sånn at et hvilket som helst uttrykk, enten det er lydbølger eller ting vi ser, kan transformeres på komplekse vis matematisk, og det her er noe datamaskiner, jeg får si forsiktig, svært gode til. Så diskuterer jeg litt, jeg synes det er nødvendig å ha en liten diskusjon rundt begrepet postdigitalitet. Hvis vi aksepterer at vi er inne i en tid hvor vi har noe som vi kan kalle digitalitet, altså det å forholde seg til digitale medier og uttrykk på veldig mange områder, så kan man også begynne å spørre seg hva som kommer i forlengelsen av det her. Og det postdigitale kan sånn sett da gå i to retninger, og som i og for seg ikke utelukker hverandre fullt og helt, men som kan få forskjellige utslag på ulike områder. På den ene siden så kan vi se for oss at vi får en utvikling hvor det postdigitale eller det, det er andre uttrykk som også brukes på det her, men vi kan se for oss at det her beveger seg i retning av en utvikling hvor vi søker tilbake til det
mer fysiske og det analoge. Men så kan vi også se for oss en retning som går i retning av at digitale uttrykksformer i mye større grad er fullstendig, ikke har noe direkte kobling da, i hvert fall, mot analoge forbilder. Det aller meste som vi ser av digitale uttrykk i dag er jo transformasjoner, altså hvor vi kan føre funksjonen eller uttrykket tilbake til et analogt fysisk forbilde. Men en postdigitalitet kan vi jo se for oss at denne bindingen ikke finnes lenger. Og jeg diskuterer litt, bruker ikke mye tid på det, men noe, fordi at det er noe interessant fenomen det også, non-fungible tokens, altså kryptovaluta i praksis da, men altså hvor blokkjeder da brukes for å verifisere og autentisere kunst. Og her er kanskje de mest interessante tingene det som vi finner knyttet til Ethereum, altså hvor eksempler da som autographs er faktisk ikke bare verifisert gjennom en blokkjede, men faktisk er lagret på selve blokkjeden. Dette blir ganske teknisk, så jeg skal ikke bruke tid på det her, men det spennende er jo da i en postdigital fremtid i denne retningen, og begynne å spørre seg, ja, hva er da verket, ikke sant? Er verket det vi ser som uttrykt, eller er verket den algoritmen som skaper det uttrykket vi ser eller observerer? Og ja, det her er i og for seg et forsøk på da å rydde i det her forholdet mellom det fysiske, altså hvor artefakta er skapt og finnes i en fysisk form. Der vi kanskje, mye av det som jeg diskuterer, da hvordan digitale artefakter blir representert eller styrer fysiske eller virtuelle objekter. Og så det postdigitale, da, hvor det ikke lenger er noen kobling til, så det uttrykket er ikke lenger en representasjon av noe som refererer til et fysisk kjent objekt. Ja, det venter litt tilbake til en annen variant av den her maskinlæringsalgoritmen som skaper ting som ikke finnes. Og det er ganske spennende å se på this artwork does not exist, og se de tingene som maskinen kommer opp med. Det er selvfølgelig en litt begrenset sjanger, kan du si, non-figurative sjanger, men kombinasjonen av den non-figurative sjangeren, det handler jo bare om hvordan man trener maskiner, rett og slett. Som vi ser, så kan også den samme type algoritme lage høyst naturalistiske uttrykk, altså her da representert med ansiktet til høyre. Jeg diskuterer litt grann også begrepet transmaterialitet, fordi at det er, og ikke minst innenfor kunstfeltet, så brukes det en del. Men jeg forsøker å plassere det i en retning ikke som en sånn mellomposisjon hvor ulike materialer møtes, men bruke mer begrepet for å forstå, altså hvor, eller å snakke om hvordan betingelsene for materialitet endrer seg. Og der, nå er vi virkelig på halen i boka da, hvor jeg beveger meg i retning av kybernetikken som en forståelsesramme for materialitet, altså, og finne kybernetikken interessant da, fordi at den fra starten av har hele tiden interessert seg for forholdet mellom menneske, eller menneskelige omgivelser og maskin, altså den, og hvordan de er koblet mot hverandre.
Her prater jeg også litt om parametrisk design, og igjen bruker jeg analoge eksempler. Janis, jeg klarer ikke, og det her greske navnet klarer jeg rett og slett ikke å uttale, men Exenasis, eller noe sånt. Han virka både som arkitekt og komponist. Som arkitekt jobbet han for Le Corbusier. Og det her parametriske, altså hvor han i det ene, på den ene siden jobber med det her musikkverket Metastasis, og på den andre siden jobber på 50-tallet med Philips-paviljongen for verdensutstillingen 1958. De to helt forskjellige uttrykksformene møtes i det her matematiske tilnærmingen til kurvatur eller utviklingen av en tonerekke eller en tonalitet. Det som gjennomsyrer boka mi er også det at jeg interessert i uttrykk utifra at de designes. Jeg er interessert i hvordan det blir laget. Jeg er ikke så interessert i, selv om det selvfølgelig er særdeles viktig, men jeg er ikke så interessert og bruker ikke så mye tid på hva et uttrykk betyr eller hvordan det kan fortolkes. Jeg er interessert i hvordan det lages, hvordan det produseres, hvordan det planlegges og hvordan det kan iverksettes. Og der blir kybernetikken særdeles interessant og en relevant forståelsesramme. Og da må vi forstå kybernetikken sånn som, ikke den tabloide versjonen av en litt sånn mekanistisk kobling av årsak og effekt, men som et ganske komplekst samspill da, eller ikke bare ganske, et særdeles komplekst samspill mellom omgivelser og maskin, der man styrer maskinen utifra ting som skjer i omgivelsene med en hensikt. Og det er jo spennende i denne sammenhengen her at i fjor så, ja, nå går tiden så fort at jeg er litt usikker på om det var i 2020 eller 2021, men i hvert fall norske Spacemaker, et selskap som ikke har mange år på baken, men som jobber med, i hvert fall i utgangspunktet, med arealplanlegging, bruker maskinlæring og smarte algoritmer for å planlegge hvordan man kan plassere bygninger optimalt i et gitt miljø da. Og forbedrer rett og slett arealplanleggingsprosessen på det her området dramatisk da, fordi at maskiner kan teste og sjekke ut så utrolig mye mer enn hva vi kan gjøre som mennesker. Og det er noe generelt interessant med det her i forhold til estetiske uttrykk da, at når vi begynner å jobbe med maskiner, så utvider det mulighetsrommet for hvilke ideer vi har å jobbe med. Altså man sier jo ofte det at det kan være en fordel å utvikle ideer innenfor et fellesskap sammen med andre. Det kan kanskje noen ganger diskuteres også, for det er nok mange gode eksempler på at individer utvikler ideer på egen hånd, men det er alltid dialog med en verden omkring. Altså man tar til seg inntrykk som man så lar seg inspirere av. Men de her type prosesser kan man jo virkelig sette fart på da, ved å være i en form for dialog, kreativ dialog med maskiner. Og poenget mitt her er jo det at i veldig mange sammenhenger, så i hvert fall når vi snakker om design, så ligger det en intensjon i bunnen. Det er noe vi ønsker å kommunisere, og vi ønsker å få et form for produkt ut av den prosessen som vi går inn i. Og det er i den sammenhengen ikke så viktig egentlig å se
Hvis det sluttresultatet av en designprosess vi mest interessert i, ikke selve prosessen, så betyr det ikke nødvendigvis så veldig mye om vi ikke forstår altså, alle de aspektene ved hva maskiner gjør. Veldig ofte så er det jo begrenset hva vi forstår av tankegangen til et annet menneske også, men vi, gjennom dialog med et menneske eller en maskin, ikke sant, så plukker vi opp ting som vi ser på vår måte og tolker og transformerer da, til en form for design. Og, ja, og det er vel også viktig å si da, at ikke sant, jeg forstår da design ikke som selve prosessen med å lage noe, men først og fremst hvordan vi planlegger og tilpasser og strukturerer den skapende prosessen. Altså jeg er mer interessert i planleggingen og rammene rundt, der det parametriske da blir interessant. Og så hvordan det da samvirker med en konkret situasjon hvor vi skaper noe. Ja, igjen et eksempel, kanskje ikke så supergodt egentlig, men ikke sant, hvordan en sammen med Van Gogh som forelegger på et vis, kan stå inne i VR og lage en tredimensional modell som man da etterpå både kan betrakte som en representasjon av det opprinnelige maleriet, men også en modell som man kan bevege seg rundt det. Ja, og jeg konkluderer jo da mot slutten da, at i stedet for kanskje å snakke om digital materialitet, som et litt sånn vassent begrep på mange måter, eller i hvert fall litt mangetydig, så er det kanskje bedre å snakke om en gitt at jeg forstår materialitet som de betingelsene ting foregår under når digital materialitet skal diskuteres, så blir det her kybernetiske perspektivet særs relevant da, fordi at det så eksplisitt tar for seg tilbakekoblingsfunksjonene og hvordan en maskin tilpasser seg og blir tilpasset i forhold til omgivelsene. Og jeg tror det her vil få veldig stor betydning. Jeg har et eget underkapittel om haptisk representasjon, altså hvordan maskiner direkte interagerer fysisk med oss mennesker, og hvordan vi fysisk kan interagere med maskiner. Og på det området her, så både på det her som gjelder haptiske teknologier, men også i kombinasjon med auditive og visuelle representasjonsformer som blir, altså type augmented reality, det blir representasjonene kommer stadig tettere på kroppen, kan du si, gjennom det haptiske. Og jeg mener jo at det igjen da, gjør kybernetikken relevant og som forståelseslamme også i en sånn mer humanistisk sammenheng, fordi at vi er nødt til å forstå og forholde oss til hvordan maskinene faktisk fungerer, hvordan de setter betingelser for hvordan ting noe uttrykkes. Ja, jeg tenker å avslutte her, og jeg tror ikke jeg skal si så mye om det med den her heller. Den presenteres faktisk mye tidligere i boka, men den her visualiseringen av en kybernetisk sløyfe, eller en kybernetisk tilbakekoblingssløyfe, den tar jeg for så vidt opp igjen da mot slutten, ikke sant, for å igjen anskueliggjøre hvordan på en måte mennesket som sanser og erfarer og i en, ja, med vårt sanseapparat da, og så blir ja, for, som mennesker så blir vi, ikke sant, en form for kyborg som kontrollerer og påvirkes av maskiner, og som står i stadig tettere relasjon til hvordan datamaskiner
fungere. Ja, det blir en lang prate her, for, og rett og slett om en del av boka, men kanskje, som sagt, kanskje ikke den delen de fleste vil finne mest. Ja, forhåpentligvis er det kanskje den mest interessante delen, men for å si sånn, den mest lettleste delen av boka vil jo være den store midtdelen, som da tar for seg de her konkrete representasjonsformene. Altså hvordan ting blir mediert og kontrollert, og hvordan det her uttrykkes på ulike, veldig mange forskjellige måter. Og i den delen av boka så trekker jeg jo mye på egne erfaringer og ting jeg faktisk har vært med å lage, sånn at det forhåpentligvis et visst sånn innsideblikk på det da. Og håper jeg nå da, at det skal gi en, i hvert fall et godt diskusjonsgrunnlag for å forstå hva digital materialitet er og kan være.